Hallo, ja, Roy! Nå driver jeg her. Nå driver jeg og prøver å finne sjampo og båtsom, fordi dette her er jo varmt, hvis du kunne skjønt det. Vårt nye hus. Jeg har ikke vist så mye av det da, fordi det er rett og slett ikke ferdig. Her for eksempel, her er badet mitt. Og her kommer det da en vask. Den er ikke der. Så det er litt sånn, litt kaos om dagen. I dag så har jeg tenkt at dere skal få være med her på en hel dag. Det er ikke det at jeg har et så jævla spennende liv, men jeg tenkte det kunne være gøy å ta dere med på en vlogg, for det skjer jo helt i løpet av en dag. Er ikke kult å ha trapp hjemme hos deg selv? Hæ? Det er liksom, jeg vokste opp med trapp da jeg var liten, men nå er jeg liksom sjefen over trappen. Det er liksom min trapp, det er ikke mamma og pappa sin trapp. Uansett, jeg begynte å shoppe fra Zalando. Konkursen her også. Så første natten i natt. Jævla dikk. Så, det jeg skal i dag, jeg skal rett og slett bare suse rundt og gjøre masse forskjellige ting. Og så er jeg ny klær, fordi at jeg føler meg egentlig litt sånn rasttapp om dagen. Jeg føler meg ikke noe bra om dagen. Og da hjelper det alltid å shoppe litt. Altså, det løser ikke alle problemer, men det hjelper bitte litt. Og så har jeg funnet ut det også. Det er jævla mye diggere å shoppe på nett enn det er å shoppe i butikk. Fy faen. Jeg skal i et møte. Nei, to møter. I den kontoret skal jeg. Og så må jeg levere de der menneskene jeg har lagd i barnehagen og sånn da. Så, sånn er det. Ok, det her er det jeg skal ha på nå. Det jeg bestemt meg for. Det er viktig, dere. Når man føler seg dritt, så kan du i hvert fall se noenlunde greier. Ja, nå glemte jeg jo sjampoen og balsam, men. Hvor la jeg den nå? Her la jeg det. Perfekt. Og her var det, som jeg glemte at det, her er det ikke, det er bare oppe, her er det heller ikke dusj. Så jeg må faktisk dusje nede. Full kontroll. Full kontroll. Dette er Kine, som er interiørarkitekten vår. Hun fikser alt. Hei, Billy! Oi, den må ikke du spise på. Kine hjelper oss med alt, så hun skal også ta en gjennomgang av huset med, rett etter jeg har dusjet mannen. Ja, jeg skal dusje. Ok, ja. Det går litt da. Fokus i penis, for den prisen jeg må betale for hun der, det er jævla verdt det. Sånn, ta-ta! Lett som en plett. Hei barna, high five! Hei, high five! Oh, ja. Ok, nå skal jeg da ta en kjapp gjennomgang med Kine, som er interiørarkitekten vi bruker her. Så barna i barnehagen, og så møter klokken 10, hver klokken nå. Den er, ja, det er om 6 minutter, så jeg må bare begynne med Kine med en gang. Hadde melkeplate, og de der flisene som skal komme bak der. Vinskapet, altså. Åja, vinskapet, ja, det glemte jeg. Det er sjukt at jeg skal få vinskap. Tenk deg det. Det blir bare billig vin med høy prosent der. Her er det egentlig bare det her som er håndbakket til denne siden av. Og så må jeg ha lys. Nei, ikke vet jeg. Jeg kan ikke sette seg på den kinderegg en gang, jeg. Jeg skal bare kjenne litt. Deilig. Deilig å ha en sånn der. Herregud, alle burde ha en sånn. Egentlig burde jeg ha rom til Kina her. Det var sånn, Kina, hjelp! Så sier de folkene sånn, nei, jeg vet ikke hvor det er, og så sier jeg sånn, nei, jeg orker ikke, Kine, du må ta det. Ja. Nicoline, telefonen min, vet du hvor den er? Åh, hvor er det farlig å hjelpe på her? Det er noe service! Nå her er jeg så glad for at jeg kjøpte deg. Hæ, hvor fin? Jævlig fin. Men det var ikke det jeg skulle, noen skulle finne telefonen min. Nicoline! Barnehagen! Ja! Ja! Og så lovet jeg at dere skulle få un poquito chocolatemelk. Og så kan du komme her. Sånn. Så har vi en koselig. Nei, Baileys. Så sørte du på meg. Ok, da må pappa bytte, og så skal dere barna dine dere. Ligger der. Gå ned. Vær så god for chocolatemelk. Takk for sør. Ok, nå må jeg bytte. Ha det. Vi snakkes! Ha en fin dag! Oi, den her. Flaks, jeg kjøpte mange hvitskjorter. Sånn! Ok, Billy, og så skal du opp i den her. Så hver eneste morgen er det bare sånn her. Sur, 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 kaos. Altså, jeg føler ikke jeg ser ut som en tobarnsfar. Gjør det? Oi, den her. Kjøpte den her jeg synes for liten. Heldigvis er det jævla bra returet. Ja, men du, jenta min. Oi! Det er på barnehagen. Jippie! Da
skal jeg levere disse minimenneskene her i barnehagen. Og så kommer jeg tilbake, for jeg skal ha et møte om, tror jeg, seriøst, 25 minutter. Så chopp, chopp. Barnehagen! Shalom! Da var den greia gjort. Og jeg har jo hjemmekontor, og nå har jeg et møte. Hei, hvor det går. Hei, går det bra? Jeg tenker at det kan være super, super effektivt og fint i en sånn type kampanje. Bra innspill, ja. Jeg håper dere fortsatt har lyst til å samarbeide med oss. Ja, og det er et stort ja, altså. Ja, så bra. Ida, da snakkes vi. Tusen takk for hyggelig møte. Ok, da er det. Videre. David Andersen møtte i boks. Jeg elsker å jobbe med sånne kule kunder som det. Så nå er det videre til, hva skal jeg nå? Nå skal jeg møte. Et nytt møte. Ok, nå skal jeg videre på et møte. Jeg jobber jo i et management som heter Eccentric People. Hvor David Eriksen er jo min boss. Det er jo kjempemange som selvfølgelig har lyst til å ha han som manager. Nå skal jeg møte en kar som heter Morten Botten. Så nå måtte jeg bare plukke opp ham, for der vi skulle være det ikke fullt. Da drar vi. Hei, Morten! Der, kanskje? Ja. Vi går der, vi. Du har heller vært i Mexico nå. Hei, hei. Så vi jobber litt forskjellig ut fra hvem det er vi jobber med, og hvordan prosjekter som skal gjøres der. Jeg digger egentlig konseptet. Jeg synes det er kult. Det jeg lurer litt på er hvorfor man skal bli klokere av å høre Fridays Teddy Dagersen podcast. Ja, jeg skjønner også at du vil litt ut av den bobla, men så må man også tenke liksom det at det er det jeg valgte å gjøre. På en eller annen viss måte så må du stå for deg litt, bruke det til dine studenter. Slapp deg med løpet. Gjør det. Du, takk for praten. Ikke sant. Det blir kjempespennende. Jeg sender deg en mail, og så bare svarer du på tingene der. Skal du ikke bare derfra? Ja. Ha det bra. Nå er jeg for sent igjen. Altså, det er det som skjer. De dagene jeg ikke kom meg ut av døren tidsnok på grunn av barna, jeg skylder på de. Det er digg med barn. Sånn, det er 2020. Verdens beste år. Fy faen. Kan få det gratis om man lever her. Men den buksen er til og med litt for stor. Jeg elsker det når ting er for stort. Du ser det ikke, men jeg smiler veldig mye da. Herregud, så sykt digg at du kunne det her i dag. Ja, det er takk til meg. Jeg har noe travel hver dag. Jeg har faktisk tatt meg litt fri denne uken her for å komme på plass i huset, og her ligger jeg da. Egentlig burde jeg gjort dette hver dag. Takk, Madle. Du får si ifra hvis du ser at du nå begynner å bli der. Nå må du komme tilbake. Ha det! Tusen takk! Altså, nå smiler livet. Parkerte feil. Null bot. Nytt for. Hallo, det er Sebastian! Hei, Sebastian og Mariesengen fra Godkvelddagen. Hei, du! Har du 2 minutter? Det har jeg. Så bra. Nei, men du, da skal jeg sjekke opp det, så jeg ringer deg innen en time. Nydelig. Ok, hei. Rett inn, rett ut igjen. Vi skal bare her. Ta meg en liten løptur før du kan komme hjem. Fordi det er litt mye å ta på. Jeg hater det egentlig, men jeg prøver å vise at det viser treningsglede. For jeg har faktisk begynt med det. Snakkes. Ha det! Burde gjøre det der oftere. Og nå må jeg kjøpe meg. For nå er Nicoline hjemme, tror jeg. Hallo? Ja, hun er hjemme. Hei! Og vi skal på date. Så nå skal jeg inn i dusjen igjen. Og så er det date night. Nå er jeg klar for date night. Hun begynner på. Barnevakten oppe. Barna er lagt. Hun sitter på en madrass oppe. Jeg tror ikke hun visste at vi ikke hadde møbler.
Det angrer du sikkert på. Ny jakke. Nicoline? Ja? Du klar? Ja! Wow, fin! You look good too. Oi, oi, oi. Getting late tonight. Getting late tonight. Du er getting late. Det ikke akkurat som... Du er ikke heldig som meg, du. Oh yeah. Oh yeah. Og så... Er det deilig? Husk det, folkens. Deilig å shoppe online, så du slipper å gå rundt i butikker. Et sted for alt. Snakkast! Håper du likte denne vloggen her, forresten. Og hvis du ikke likte den, så driter jeg egentlig i det. Ha det!